i offentlig. Grunnen til at jeg gjør to podcast nå, var at jeg fikk muligheten til å gjøre det i USA, fordi jeg møtte han podcastverten der. Mm. Og da tenkte jeg at siden du hadde invitert meg så lenge, så da burde jeg si ja til deg også. Så hadde ikke pris på det. Jævlig hyggelig. Jeg har ikke tenkt å begynne å... Jeg har ingen plan om å være i offentlighet, ikke det? Nå. Nei, for det er jo noen... Er ikke det mer fornuftig å vente til man har noen bøker å kommunisere, sånn at man kan snakke om noe som andre kan lese og så videre? Sånn tenker i hvert fall jeg. Jeg tenker også sånn der å oppsøke offentligheten bare for offentlighetens del er jo liksom det et eller annet, det er noe litt, sånn, litt giftig og feil inngang på det. Mm. For meg er det sånn typ, for å få til dette prosjektet her da, så er jo prislappen å være litt i offentligheten og eksponere meg. Mm. Men jeg synes det er en verdt, jeg synes den kostnaden er verdt det i forhold til liksom at man kan være sin egen sjef, at får deg til å rulle rundt og gjøre det man liker og møte interessante mennesker som man kan lære nye ting av. Så er det sånn, ok, mange tror også at jeg gjør det her som et sånn selveksponeringsprosjekt, men det jeg tenker jeg mer som en kostnad på en pris på at man skal kunne gjøre de ting man har lyst til å gjøre. Da. Men offentligheten har også blitt ganske mye styggere de siste 10 årene, sånn i forhold til den kommunikasjonen som skjer online og så videre, og det å utsette seg selv for det, uten å ha noen spesiell grunn for det, uten å ha noe man ønsker å bidra med, det er en ganske høy kostnad. Men hvordan var det der på 2000-tallet? Liksom? For du ble jo, altså, du var jo på alles lepper, liksom, kan jeg huske, i Norge på 2000-tallet, da Pornopunkt kom ut, var det 2004-2005? 2003. 2003 var det romanen, og så den her... Håndboka kom i 2004. Håndboka år etter. Hva solgte best da? Hva var det? Romanen. Romanen, ja. Jeg har ikke lest romanen, men jeg leste håndboka, husker jeg, og da jeg nettopp begynte i NRK og sånt, og da husker jeg at den sto i bokhylla på NRK Tyholt. Så den var, jeg følte at boka var overalt, da, og så kom liksom The Game også rett etter, og da var det en sånn veldig sånn periode med sånn, der var det mye mer fokus på kanskje pick-up artister og den biten der også. Men altså, hvordan var det, for da var det jo ganske mye i alt type aviser, medier, jeg vet ikke hvor mye du eksponerte gjennom intervjuer og sånt, men det må ha vært en ganske intens periode da. Ja, de årene det var en god del TV, radio, avis og så videre. Det var det. Ja, det var en sånn spesiell tidsperiode på 2000-tallet, hvor det var en slags bevegelse som kom og gikk, hvor det var menn som snakket om hvordan de opplevde dette nye sjekkemarkedet som hadde utviklet seg over de siste 10 årene. Mm. Og så tenkte de igjen, sånn, jeg kjente jo ikke til dette her pick-up-miljøet. Jeg fant ut noen år etterpå at den første boka jeg skrev hadde trigget opprettelsen av et sånt miljø i Norge, og noen derfra kontaktet meg noen år senere i forbindelse med andre bøker jeg skrev. Mm. Så jeg ble kjent med noen der. Så det var en sånn periode, og det tror jeg er helt borte det miljøet, og jeg aner ikke. Men det var en periode hvor liksom menn skulle komme sammen og finne ut av det her, da. Mm. Hvordan de kunne lykkes på det her nye rare markedet. Ja. Og så visste det, jeg møtte sånne folk i USA og et par av disse guruene, og jeg ble også med på en sånn konferanse i Amsterdam en gang, som jeg fikk, så jeg fikk... gratisbillett for å komme og se på. Det var jo et fascinerende miljø, men det er jo en slags pyramidespill, der de gutta som kan noe lykkes, skal prøve å overtale menn som ikke lykkes til å betale mye penger for å lære seg å lykkes. Og det er jo en sånn mønster man ser i veldig mange miljøer. Og det, er jo ikke, det fungerer jo ikke så veldig bra, så det var jo ikke livlaget. Det var derfor det forsvant. Altså, det pick-up-artist-miljøet, var det stort sett sånn 2000-tall-fenomen, eller? Eller finnes det enda? Jeg har jo noen av disse gamle guruene som venner på Facebook, så jeg får litt sånn, jeg ser jo i feeden hva som skjer. Hvem er det? Er det, sånn, er det ikke det Mystery og Neil Strauss og hele den gjengen der? Ja, og så er jo inntrykk av at de aller fleste har gått videre og driver noe med business eller gjør med fornuftige ting, og de har liksom scale opp til noe annet da, for de sa at dette var ikke, det er ikke et sted du kan være så veldig lenge. Mm. Det funker ikke så veldig bra. Men det er jo noen som fortsatt lever det livet, og det ser litt rart ut. Det var en visjon som eksisterte på den tiden om at menn kunne lykkes med det her. Mm. Og det er ikke helt sånn som det fungerer. Så da kollapset liksom det miljøet, så det er noen som er igjen og driver og kjører litt som workshops her og der, så det eksisterer jo. Mm. Men det virker ikke veldig vibrant. Det virker jo som at det har tatt litt sånn nye former, at det har gått mye mer ut som typ online-kurs, Instagram, den type ting. Du kommer opp i feeden, og så ofte bare sånn der, sånn typ, alt fra liksom, du ser liksom, til Alfa Han som skal utdanne liksom, alle taperne der ute, til liksom, mer sånn de her som har litt mer mykere psykologisk inngang på det, som med masse research i bunn og sånn. Så det er jo, det er helt oppbart, jeg tror det er sånn evig,
potensial for altså spesielt desperate menn eller menn som måtte ikke har noe drive eller game til å gå inn i dette her og bare sånn, for vi er jo skrudd sammen sånn at nesten uansett hvor vi er i livet og vi ikke liksom har satt oss noen langsiktige mål eller har noe prosjekt, så tenker vi alltid liksom, hvordan kan vi kjappest mulig komme fram til dit vi egentlig vil, da, de snare veiene. Ja, og det er jo det aller mest fundamentale, sånn fra et evolusjonsperspektiv, så er det jo derfor vi er her, grunnen til at biologi eksisterer jo for å replikere DNA. Mm. Og det hovedutfordringen for menn, det som evolusjonspresset har vært på dem alltid, er jo det å få lov til å ha sex, at en kvinne skal godta dem som bra nok og si ja. Mm. Så det har nok alltid, og det ser du gjennom litteratur gjennom tiden, og det har alltid vært et sånn etterspørsel, etter hvordan man skal finne ut det, hva er det mens, veldig mye tid handler om det, hvordan øker du statusen din, hvordan klarer du å finne deg en partner, og så videre. Mm. Så det at menn er veldig sterkt drevet til det, det er utvilsomt. Og sånn, i pengemessig så tipper jeg at hvis det markedet der er ekstremt mye større enn det var på 2000-tallet, det har bare tatt andre former, som du sier, i forhold til online-kurs, og så videre, og så videre. Ja. Så, ja, så har du jo også fått den her fremveksten av det her incel-miljøet, som er litt noe veldig annet. Mm. Men også vil jeg tippe, der er ikke oversikt over helt, men jeg tipper at det er mye sånne forum og sånn, hvor folk fortsatt diskuterer disse tingene. Det er noe veldig sånn ubehagelig kortsiktig med det, altså det er så utrolig utbyttedrevet i form av sex, da, måte, det er liksom A til B, dette er prosjektet vårt, vi skal bare få, liksom, få deg til å få pult, og så er det som det er målet, og det hele den pakka der, at sånn der, hvis jeg har fått det til, som var da en kontorrotte uten noe som helst liv, jeg var lav og tynn og hadde null, liksom, så skal, hvis jeg får det til, så skal i hvert fall du også kunne få det til. Og det er en sånn lovnad, så på at hvilke menn er som ikke biter på det, da. Ja, ja, det var et veldig komisk aspekt, det, hvordan alle disse guruene, alle hadde sin egen veldig spesielle historie, hvor utrolig elendig den, da. Så var det en av de guruene som var bare supernydelig, og som var et kjempestort kommersielt problem for han, for han kunne ikke, han hadde ikke den lidelseshistorien. Hvem var det, da? Hva var det han het, da? Alle gikk under nicknames, gjorde det? Ja, Ars eller annet, jeg husker ikke. Han var så vakker. Så det var manglet troverdighet. Det er som stand-up-komikeren, så er for kjekk og for pen, liksom, så bare, ja. Det funker ikke helt. Ja, nei. Men møtte du også Neil Strauss, som forfatteren? Han har jeg aldri møtt. Han var jo også den der arketypiske liksom journalisten, introvert, beskjeden, som gikk inn i. Husker vi, altså jeg tror alle menn i min generasjon, jeg er jo 82 år gang, og har jo som vært gjennom den der pornopong The Game-perioden på midten av 2000-tallet, og testet det ut og syntes det var kjempegøy og sånt, men det var jo fascinerende ny type lesning og en sånn der, wow, altså er det mulig, kan du liksom bare med tallelek og et par triks på byen, så kan du liksom bare få jenter til liksom virkelig være interessert i deg så fort. Det var jo en fascinerende, skal vi si, om ikke revolusjon, men i hvert fall en sånn oppdagelse, og at mange gutter ble veldig, veldig inspirert av dette her, da. Ja, jeg vet ikke om hvordan du opplevde det, men tanken bak det, og det som var bakgrunnen for at jeg skrev det, var at vi hadde et sånn kulturelt skript på den tiden, som var en sånn etterlevning fra 70-tallet, hvor det var slik at menn kunne bare gå ut på byen og ha så mye sex de ville, og så ble det sett på som helter, mens kvinner ikke kunne gjøre det, for da ble det sett på som hora. Ja. Mens i realiteten så var det jo sånn at det helt store flertall av menn hadde jo null tilgang på kvinner, og kvinner hadde jo uendelig tilgang på menn. Mm. Og når jeg oppdaget det, og kommuniserte til folk, og senere igjen den boka, folk trodde det jo ikke. Det var, den kulturelle programmeringen var så sterk, at kvinner nekta å tro at de hadde tilgang på sex, og at menn ikke hadde det. Og det, sånn tror jeg ikke det lenger. Og det er jo selvsagt ekstremt tydelig nå med Tinder og så videre. Yes. Da blir det jo veldig klart for alle hvordan den makten har fordelt på disse markedene. Men dette er jo også på midten av 2000-tallet, og liksom den perioden der som vi snakker om nå, der var jo, ting var jo, skal vi si,